Jeg heter Bjørn Ormstad. Jeg er også forfatteren av boka 'Slanger og sånt'. Jeg jobber som lærer på Iglemyr skole for tida. Jeg har også studert herpetologi, og det er herpetologi som er min aller, aller største hobby. Den er så stor at jeg reiser verden rundt og fanger all slags slanger. Det er ferie for meg. Da er jeg inne i jungelen et eller annet sted, eller i ørkenen, og ser på slanger. Dette har jeg gjort i veldig mange år. Jeg har godt over 30 års erfaring med slanger, og jeg har spesialisert meg innenfor giftige arter. Jeg synes det blir bare mer og mer fascinerende. Det som fikk meg inn til å begynne på den boka, det bunner egentlig ut i to ting. Når jeg begynte å samle på bøker om slanger og andre krypdyr, så var jeg 8 år gammel. Og på den tida så fantes ikke bøker om slanger på norsk i det hele tatt. Det var veldig lite. Så jeg måtte skaffe meg bøker på engelsk. Og det kan jo være et problem for unger. Og det ser jeg i dag også, at det er ikke veldig mye litteratur på norsk om slanger. Så det har vært en av tankene mine, at det burde jo være noe på norsk om slanger. Og kanskje i større grad enn det finnes i dag. Videre så har jeg en amerikansk venninne, Andrea Hansen. Hun ble jeg godt kjent med når jeg studerte i USA, deriblant herpetologi. Og det var egentlig hun som sparket meg i rumpa og fikk meg til å begynne med den boka. Hun sier at jeg sitter på så mye kunnskap om slanger at jeg bare må begynne å skrive en bok. Og da begynte tannhjulet å gå opp i hodet mitt og tenker at ja, kanskje jeg skal gjøre det. Og da ble ideen tredd i kraft. Og som ihuga herpetolog på skolen, så ble jeg også bombardert av spørsmål fra ivrige elever om slanger og krokodiller og egentlig hva det måtte være. Og det synes jeg er kjempekult. Interessen hos unger er kjempestor, selv om vi voksne ikke alltid tør å innrømme det. Så da begynte jeg på denne boka. Og den har jeg egentlig bygd opp i 4 forskjellige deler. Del 1 så tar jeg for meg alt som er verdt å vite om slanger. Anatomi, gift, gifttyper, sanser, bevegelser, evolusjon, alt det der sånn. Og i del 2 så har jeg valgt også å ta for meg alle de 19 slangefamiliene som finnes i verden. Og der har jeg 2-siders familiebeskrivelse, og så har jeg profiler til hver enkelt slangefamilie. Noen familier har flere arter enn andre, og for eksempel familien Colubridae, eller snokefamilien, der er det veldig mange arter, så der er det naturlig litt flere slanger med. Del 3, den har jeg valgt å kalle norske herptiler, og det er egentlig med grunn at vi bor i Norge, og det finnes svært lite litteratur om norske herptiler. Du kan finne en bok hvor det står om frosken og kanskje hoggormen, men du finner ikke en bok der du har alle norske herptiler. Og det synes jeg er litt dumt. Det burde vi ha. Så derfor har jeg dedikert et helt kapittel til norske herptiler. Og da har jeg tatt for meg slangene, øglene, padda, froskene og salamanderne. Alt sammen. I del 4 så har jeg mer en sånn kortfattet faktadel, som visste du at for eksempel svart mamba er verdens raskeste slange, den kan krype i 20 km i timen. Sånne helt enkle, konkrete setninger som unger ofte synes er spennende å lese. Jeg har også valgt å ha med herpetologiske begreper. Nå har jeg forenklet boka veldig og skrive det lettfattelig. Den er rettet mot barn og ungdom, men passer for folk i alle aldre. Så det er noe å lære her, selv om du er gammel også. Så herpetologiske begreper, det synes jeg er litt viktig å ha med. Ellers så har jeg informative nettsider, som jeg kan ha lurt å gå inn på hvis du har lyst til å lære litt mer. Og kildeanvisninger til bøkene jeg har brukt. Nå er det en gang sånn at hvis du samler på bøker, sånn som jeg gjør. Jeg samler på slangebøker og har en anselig mengde, skal sant sies. Så er det ofte sånn at skal han ha tak i en bestemt type informasjon, så må han gå i den boka.
Og skal du vite noe om den tingen, så må du i en helt annen bok. Og skal du ha tak i den informasjonen, så må du kanskje i en tredje bok. Det er også noe jeg prøvde å sammenfatte i den boka her. Sånn. Kortfatte det, forenkle det, og ha mest mulig informasjon. Det, synes, det er noe jeg føler jeg har klart å mestre med denne boka her. Sånn. Så her har du på en måte alle temaer i én bok. I Norge så har vi tre slanger. Mange tenker også litt feil der. Mange inkluderer nemlig stålormen som en del av de slangene vi har. Det er helt feil. Stålormen det er en beinløs øgle. Og det er flere måter man kan se det på. Blant annet at den har øyelokk. Slanger har ikke øyelokk. Men som sagt, i Norge så har vi tre slanger. Vi har hoggormen, buormen. Det er Norges største slange. Og så har vi en liten slange som heter slettsnok. Det er Norges sjeldneste slange. Buormen blir ofte klassifisert som ikke farlig og ikke giftig. Det er ikke helt riktig det heller. Nyere forskning viser at til og med buormen er litt giftig. Den har ikke hoggtenner å levere gift med, men den har gift i spyttet sitt. Den har noe som heter Duvernoy-kjertel, som produserer gift. En veldig, veldig mild type, så han er ikke farlig for oss mennesker. Skulle han være så uheldig å bli bitt, så kan det gi en litt kilende, nummen følelse rundt selve bittstedet. Og det er jo et tegn på at det er gift der. Men ikke farlig for mennesker. Helt ufarlig. Det er Norges største. Den kan bli over en meter. De trives veldig godt i og rundt vann, og spiser hovedsakelig amfibier og fisk. Den har to forsvarsmetoder når den føler seg trua. Det ene er å kaste seg på ryggen og spille død, til og med tunga hengende ut av munnen. Det er ganske kult. Og en annen ting er hvis de blir plukket opp, så skiller ut en sånn illeluktende lukt, sånn kloaklukt, som lukter ikke godt. Og hvilke dyr eller mennesker er det som spiser mat som lukter vondt? Det er et ganske effektivt forsvar. Med buormen, sånn som med alle andre slanger, så er flukt alltid første måte å komme seg bort fra et sånt sted. Det er, føler seg trua, så er det å stikke av. Sånn er det alltid. Men hvis man fortsetter å løpe etter en slange, uansett hva det måtte være, så vil den til slutt stoppe opp og kunne forsvare seg selv. Så for de som er redd slanger, så kan det være lurt å trampe litt i bakken når det går. Selv om slangene ikke har ytre øreåpning, sånn som vi, så har de fortsatt den indre delen av øret, og de kan høre bakkedrevne lyder. Gjennom at de ligger på bakken, så kjenner de vibrasjonen i bakken gjennom underskjeven. Dette går opp gjennom et bein i bakre skjeve, som heter kvadratbeinet, og den går opp til det indre delen av øret, så de kan fortsatt høre bakkedrevne lyder. Og det er litt kult. Og det har jeg skrevet i boka mi, og tatt bilder av hodeskaller og vist det beinet, så alle skal forstå hva jeg snakker om.